Ja, skal du ikke bjeffe noe mer, da? Ja, kom igjen! Ha mer! Jeg får høre på deg, da. Var det en hale der? Ja, hvem hale var det, ja? Hvem hale var det? Hæ? Hvem hale var det? Var det din hale? Smakte den godt? Smakte den godt? Hæ? Smakte den godt? Skikkelig... Åh, ha, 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 ha!